Jeg er født i 1923. Bestefar min kom fra Norge. Men det siste året jeg gikk på skolen var i 1930. Da var jeg 7 år gammel. Når jeg var 7 år gammel, da kunne vi travle til skolen. Når været var fint, og når det var regn og snø og kaldt om vinteren, så som en tid så tok far vår på skolen i Slåen, som en tid i en Model T Ford. Så når vi gikk på skolen, så hadde vi lært norsk hjemme. Når vi begynte på skolen, så sa læreren på dette våres, nå må de snakke engelsk i skolen. Vi hadde lært nå engelsk hjemme. Mor våres lærte oss nå snakke nå engelsk. Vi kunne se 1, 2, 3, 4, 5 or A, B, C, D, E, F in engelsk. Så vi visste det der med når vi begynte på skolen. Så læreren vår sa, nå med dere på skolen, da må du snakke engelsk. Så mange av lærere kunne ikke snakke engelsk. Så hvis vi snakker norsk, så vet ikke hva vi sa. Så jeg sa, når det er utom skolen, da må du snakke engelsk. Men samme tid, når vi er ute, så snakker vi norsk likevel. Men når vi kom hjem igjen etter skolen dag, da snakker vi norsk hjemme. Ja, så når jeg begynte på skolen i det første grades, så var det ikke så tøft å snakke engelsk. Det var ikke vi visste nok engelsk så vi kunne forstå hva læreren vår sa til oss. Så jeg gikk på den skolen for District 54 i 8 år.